Ja, det midt I julestria fremdeles her. Det begynner å nærme seg. Det begynner å nærme seg. Det ikke så mange dager igjen til jul. Men vi kjører videre med julekalenderen vår. Vi, I går så spurte vi om hva han heter, han skomakeren som bodde I Skomakergata I NRK sin julekalender. Ja, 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 det var han Jens Petrus Andersen, J.P. Andersen. Det hadde de rett på mat, og vi skal selvfølgelig foreta trekkingen vår. Da trekker vi ut nummer... Vi trekker ut nummer 62 I dag. Nummer 62, som dagens vinner. Så skal vi se hva nummer 62 Ja, det en... Han heter Jan Arve Skaget. Jan Arve Skage, du har vunnet. Og hva har du vunnet? Du har vunnet et gratis trimkort på Smølahavn I 3 måneder. Du kan trimme I 3 måneder. Enten du eller du sender noen annen, det det som du vil med. 3 måneders trimming I Smølahavn altså, som var dagens premie for I går. Og vi har et nytt spørsmål I dagens kalender. I dag spør vi om hvor mange utgaver det til Nordvestnytt på et år? Hvor mange utgaver det på et år? Hvis det, et lite tips hvis de kikker på avisen, så står det hva det nummer det, og så vet de nå at det cirka en avis igjen I år, og da kan de jo triks med seg tale av det. Send inn forslag I vår julekalender, nvnytt.no, så blir det en ny trekking I morgen. Lykke til! Thank you.